Når vi går til valg, gir vi stemmen vår til et politisk parti. Alle partier har sine egne meninger om hva som er best for samfunnet. Men de er ofte uenige om hvilken vei som er den beste. Det er opp til det norske folk å bestemme hvem som skal styre landet. I stortingsvalget i 2017 vant de blå-blå nok en gang, altså Høyre og Fremskrittspartiet, med en parlamentarisk støtte fra Venstre og Kristelig Folkeparti. De fikk et parlamentarisk flertall på 88 mandater. De rød-grønne fikk 81 mandater. Altså Arbeiderpartiet, Senterpartiet, Sosialistisk Venstreparti, Miljøpartiet De Grønne og Rødt. Men hvilket parti bør du stemme på? Fremskrittspartiet har selv vedtatt at de er et liberalistisk parti som bygger på norsk grunnlov med norsk og vestlig tradisjon og kulturarv med basis i det kristne livssyn. De er et høyrepopulistisk og markedsliberalistisk parti med Siv Jensen som partileder. Hun er utdannet diplomøkonom fra Norges Handelshøyskole. I stortingsvalget i 2017 fikk Fremskrittspartiet 15,2% av stemmene, som er Norges tredje største parti. Dette mener Fremskrittspartiet. Asylinnvandring. Frp vil ha et nytt internasjonalt asyl- og flyktningssystem for å erstatte dagens asylinstitutt. Retten til å søke asyl i Norge vil opphøre og erstatte av et kvotebasert system fra nye asylsentre i trygge områder i nærområdene. Begrense familieinnvandring og tolke reglene så strengt som mulig. Ikke akseptere kirkeasyl. Abort. Det står ingenting om abort i FrPs program. Stortingsrepresentantene er normalt fristilt i verdispørsmål, og de er vanligvis for valgfri abort. Bioteknologi. Frp er positive til bruk av bioteknologi og genteknologi. Frp ønsker tidlig preimplantasjonsdiagnostikk og fostervannsdiagnostikk og ultralyd som kunne brukes også for 12. svangerskapsuke. Aktiv dødshjelp. Frp vil tillate aktiv dødshjelp i noen situasjoner regulert av et strengt lovverk. Eldreomsorg. Frp vil at staten skal overta mest mulig av pleie- og omsorgstjenesten, ønsker fritt brukervalg i eldreomsorgen. Bruker oljepenger. Frp vil bruke oljefondet til samfunnsøkonomisk lønnsomme investeringer, men de bruker litt mer av oljefondet enn andre partier. EU og EØS. Frp er imot norsk medlemskap i EU, vil om nødvendig reforhandle EØS-avtalen for å bedre ivareta norsk suverenitet og nasjonale interesser. Miljø vil ha et føre-var-prinsipp til grunn for klimapolitikken. Prioritere tiltak som har en tilleggseffekt utover det å være et klimatiltak. Oljeboring i nord. Frp er positive til oljeboring i nord. Skole. Frp vil ha fritt skolevalg fra grunnskolealder. Videre vil likebehandle offentlige og private skoler. Kristendommen og kristen kulturarv skal ha et sentralt plass i både KRLE-faget og formålsparagrafen. Kirke- og trospolitikk. Fremskrittspartiet vil fjerne tilskuddsordningen for trossamfunnet. Vil ha en egen tilskuddsordning for å ivareta og vedlikeholde kirkebygg med kulturhistorisk verdi, samt å lovpålagte oppgaver. Familien. Frp vil at foreldrene skal velge selv hvem som skal ta fødselspermisjon. Ønsker mer fleksible og alternative barnehager. Statlig barnetrygd og kontantstøtte erstattes av kommunale barnetrygd og kontantstøtte. Alkohol. Redusere avgiftsnivået på alkoholdige varer. Vi legger ned vinmonopolet og lar skjenkestedet ta åpent så lenge man ønsker. Bistand. Begrense statlig bistand og antallet land som er bistandsmottakere. Innføre frihandel ved å bygge ned importrestriksjoner. Land som mottar betydelig norsk bistand må akseptere asylsentre på sitt territorium. Israel-Palestina. Frp støtter det jødiske folks rett til et internasjonalt hjemland i Israel. Frp vil flytte den norske ambassaden fra Tel Aviv til Jerusalem. Økonomi. Offentlige forbruket må reduseres og byråkratiet må bygges ned, slik at staten bare skal utføre oppgaver som private ikke kan løse selv. Fremskrittspartiet støtter frihandel, ønsker et løst regulert arbeidsmarked og vil ha et lavere skatte- og avgiftsnivå. Høyre er et borgerlig parti med liberal konservatisme som ideologi og med Erna Solberg som partileder. Erna har gått på Universitetet i Bergen og er statsviter. Partiet setter folkestyret, eiendomsretten og den personlige friheten høyt. Maktforholdet mellom staten og individet har blitt fremholdt som den ideologiske kjernen i Høyre, der Høyre går inn for en åpen markedsøkonomi med skatte- og avgiftslettelser og færre reguleringer, og søker moderasjon i offentlige utgifter. I stortingsvalget i 2017 fikk Høyre 25% av stemmene, som gjør til Norges nest største parti. Dette mener Høyre. Asylinnvandring. Høyre vil føre en streng, rettferdig og forutsigbar asylpolitikk, som fører til at færre grunnløse asylsøkere kommer til landet. Søknader skal behandles raskt, og muligheten til å trenere hjemsendelse etter avslag må begrenses.
Den felles europeiske yttergrensen skal sikres. Fordelingen av flyktninger med beskyttelsesbehov må fordeles rettferdig. Høyre vil forhindre at sårbare grupper legges ut på flukt. Internasjonale konvensjoner for mottak av asylsøkere skal overholdes. Abort. Høyre vil beholde dagens abortlov, bioteknologi og fostervannsdiagnostikk. Partiet vil bygge på at føre-var-prinsipp og sette grenser for teknologien for å sikre menneskeverdet og forhindre at menneskelige liv sorteres ut fra egenskaper. Høyre vil benytte de mest skånsomme behandlingsmetoder for dem som har rett til fostervannsprøve. Partiet sier nei til surrogati i Norge. Høyre har ikke tatt stilling til eggdonasjon. Aktiv dødshjelp. Partiet sier nei til aktiv dødshjelp. Eldreomsorg. Høyre vil trekke frivillige krefter inn i eldreomsorgen for å gi eldre bedre livskvalitet. Ny velferdsteknologi skal tas i bruk. Kommunene bør legge mer til rette for fritt brukervalg for hjemmetjenesten og hjemmesykepleie. Bruk av oljepenger. Uttak av oljefondet tilpasses norsk økonomi. Fondets bærekraft og finansiering av offentlig velferd på sikt. EU-EØS, altså Høyre vil erstatte EØS-avtalen med en full deltakelse i EU, men først må det avholdes en folkeavstemning om norsk EU-medlemskap. Miljø. Norge må realisere lavutslippssamfunnet og bidra til å oppfylle Parisavtalen. Høyre vil stille miljøkrav og bruke skatte- og avgiftssystemet. Partiets ideologiske utgangspunkt er forvalteransvaret. Oljeboring i nord. Videreutvikle petroleumsvirksomheten i lovende områder i Barentshavet. Konsekvensutrede utenfor Nordland og Troms. Skole. Høyre vil beholde muligheten til å etablere og drive friskoler som alternativ til den offentlige skole. Innsats mot mobbing skal forsterkes. Elever som strever skal få ekstra oppfølging. KRL nevnes ikke. Kirke- og trospolitikk. Høyre vil sikre selvbestemmelsesrett i tros- og livssynssamfunn og gjennomgå støtteordninger. Partiet vil støtte til trosopplæring i den norske kirke og sikre vedlikehold av kirkebygg. Familiepolitikk. Høyre vil beholde en kontantstøtte, men vurdere innretningen. Barnetrygden beholdes. Partiet vil øke og gjøre om engangsstønaden slik at den betales ut over en lengre periode. Foreldrepermisjonen gjøres mer fleksibel. Alkohol. Høyre vil beholde hovedlinjen i dagens alkoholpolitikk, men gi kommunene større handlingsrom i spørsmål om skjenketider og utsalgssteder. Bistand. Bekjempe fattigdom og hjelpe folk til å greie seg selv, stille krav til bistandsmottakere, bruke av bistand til å avhjelpe situasjonen i flyktningers og asylsøkers hjemland og nærområder. Israel-Palestina. Favør for Israel. Høyre støtter en tostatsløsning. Økonomi. Høyre har en åpen markedsøkonomi der de ønsker moderate skatteletter, mer privatisering. De har en langsiktig mål om at hele formuesskatten skal bort. Avgiftene på fossile kjøretøy og fossilt drivstoff skal gradvis økes. Venstre er et sosialliberalt politisk parti i Norge, med Trine Skei Grande som partileder. Trine har studert sosialøkonomi, statsvitenskap og historie i Universitetet i Oslo og Trondheim. Venstre er landets eldste parti, som ble stiftet i 1884. Venstre prioriterer skolepolitikk, sosialpolitikk, miljøvern og småbedrifters vilkår. I stortingsvalget i 2017 fikk Venstre kun 4,4% av stemmene, som gjør til Norges sjette største parti. Dette mener Venstre. Asyl og innvandring. Venstre mener å kunne søke asyl er en grunnleggende menneskerett. Ansvaret for mennesker på flukt må fordeles mellom flere land. Venstre ønsker et forpliktende europeisk kvotesystem for permanent fordeling mellom alle europeiske land. Familieinnvandring skal bli enklere og raskere. De mener Norge bør ta imot flere overføringsflyktninger gjennom FN. Abort. Beholde abortloven, altså valgfritt til 12. svangerskapsuke. Bioteknologi og fostervannsdiagnostikk. Venstre vil være på vakt mot å skape det perfekte menneskeliv, ja til eggdonasjon, assistert befruktning for enslige og altruistisk surrogati, ja til genterapi på fosteret. Aktiv dødshjelp nevnes ikke i partiprogrammet, men Venstre ønsker en verdig omsorg for døende. Eldreomsorg. Flere skal få hjelpen de trenger for å bo hjemme. Det skal bygges omsorgsboliger med individuelt tjenestetilbud. Velferdsteknologi skal tas i bruk både hjemme og på institusjon. Stimulere til bruk av frivillighetssentraler og frivillige organisasjoner. Bruk av oljepenger. Litt forsiktig, handlingsregelen må følges for at oljefondet så det ikke blir tomt før 2050. EU-EØS. Venstre er åpen for en ny folkeavstemning om EU-medlemskap. Miljø. Streng på miljøkrav. Oljeboring i nord. Verne sårbare områder mot petroleumsaktivitet. Skole. Ha livsnøytral formålsparagraf. Gjennomføre RLE-faget slik det var i 2013.
kirke- og trospolitikk, innføre borgerlig ekteskap som generell ordning, sikre rett til å gå med religiøse plagg, symboler i det offentlige rom, fullføre skillet mellom stat og kirke ved å fjerne henvisninger til kristendom i grunnloven, kun sette krav til støtte til demokrati og menneskerettighetene for at trossamfunn og religiøse organisasjoner skal få statsstøtte, vurdere nye finansieringsmodeller for tros- og livssynssamfunn, avvikle ordningen med automatisk oppføring av nyfødte i tros- og livssynssamfunn, altså tilhørighetsjordningen, oppheve i lov om helligdager og helligdagsfred. Familiepartiet vil tredele foreldrepermisjonen med 15 uker til hver, og 16 uker fordeles fritt. Kontantstøtten avskaffes og erstattes av ventestøtte. Skatteklasse 2 for ektefelle fjernes. Man skal kunne ha mer enn 2 juridiske foreldre. Lavinntektsfamilier skal få gratis barnehage og skolefritidsordning. Alkohol, moderat legge om alkoholavgiften. Kommunen bør avgjøre skjenketider og salg i butikk. Bistand. Liberal. Minst 1% av bruttonasjonalinntekt skal gå til bistand. Sikre midler ikke går til skatteparadiser. Prioritere langsiktig styrking av fattige land innen økonomi, miljø, likestilling og helse. Israel-Palestina, noe nøytral og støtter to-stat-løsning. Økonomi, sosialliberalt, Venstre ønsker å bruke reguleringer og omfordelinger, og de åpner for kapitalismen. De ser staten som et verktøy for å skaffe frihet og muligheten for enkeltindividet. Kristelig Folkeparti er et kristendemokratisk politisk parti i Norge. De er et sentrumsparti bygd på et kristent livssyn, og foretrekker ikke å bli assosiert som sosialistisk. De har Knut Arild Hareide som partileder. Han har studert siviløkonom fra Norges handelshøyskole og sosiologi fra Universitetet i Bergen. I stortingsvalget 2017 fikk Kristelig Folkeparti kun 4,2% av stemmene, så gjør til Norges 7. største parti. Asylinnvandring. En human, rettferdig og internasjonal ansvarlig innvandringspolitikk opprettholder asylinstituttet og regulerer innvandringen. Fengsling bør kun brukes når straffbare handlinger ligger til grunn for asylavslag. Asylbarn skal særlig tas hensyn til, styrke kompetansen i utlendingsforvaltningen på trosfølgelse og konvertitter. Opprette felles europeiske sentre i nærområdene der flyktninger kan søke om asyl fra, for å forhindre menneskesmugling og farlige fluktruter. Abort. KrF vil grunnlovfeste retten til liv fra unnfangelsen til naturlig død i grunnloven. Erstattes dagens abortlov og har flere tiltak for å forebygge abort. Nei til tvillingabort. Ønsker strengere kontroll av senaborter. Bioteknologi og fostervannsdiagnostikk. Nei til forskning på befruktede egg. NIPT, blodtesten som avdekker Downs syndrom. CRISPS-metoden som kan klippe og lime i gener. Mitokondriedonasjoner, eggdonasjoner, surrogati og nei til tidlig ultralyd til alle gravide. Avvikle det automatiske tilbudet om fostervannsdiagnostikk til kvinner over 38 år. Hindre sortering av barn med Downs syndrom. Forbi gentesting av befruktede egg. Aktiv dødshjelp. Ikke åpne for aktiv dødshjelp. Og i stedet tilrettelegge for livshjelp i slutten av livet med vekt på god omsorg. Eldreomsorg. Eldres åndelige, sosiale, psykiske og fysiske behov må kunne dekkes. Økt innsats på velferdsteknologi samt etiske refleksjonsgrupper blant de ansatte. Åpne for mer ideell virksomhet, lagt et par bo på samme sykehjem. Bruk av oljepenger. Beholde handlingsregelen for oljefondet. Investeringer skal sikre gode velferdstjenester for kommende generasjoner. EU-EØS. KrF vil beholde EØS-avtalen, og de vil ikke søke medlemskap i EU. De vil styrke nordisk og europeisk samarbeid. Miljø. Styrke forskning på miljøvennlig energi, følge opp Paris-avtalen og redusere klimagassutslipp. Gjøre Norge karbonnøytral innen 2050. Oljeboring nord, opprette petroleumsfrie soner i havområdene utenfor bl.a. Lofoten, Vesterålen og Senja. Leting og utvinning skal ikke skje i spesielt sårbare områder. Skoleutdanning beholder K-en i KRLE. Omlag halvparten av undervisningen i faget skal være om kristendom. Sikre retten til å starte og drive friskoler basert på alternativ pedagogikk eller livssyn. Øke driftstilskuddet og ta med huskostnader og investeringskostnader. Nei til å ta utbytte fra friskoler som får statsstøtte. Lærerne skal bruke mindre tid på rapportering. Opprette mobbeombud i alle fylker og innføre undervisningsopplegg kalt livsmestring. Kirke- og trospolitikk, sikre tros- og religionsfrihet for alle, fullfinansiere trosopplæringsreformen osv. Familiepolitikk,
Samfunnet skal bygges på barnas premisser. KrF vil utvide kontantstøtten til totalt 14 måneder og øke summen, både øke barnetrygden, forlenge foreldrepermisjonen og endre og øke engangsstønaden. Løfte frem ekteskap mellom en mann og en kvinne, nei til søndagshandel, alkoholpolitikk. KrF vil ha en solidarisk ruspolitikk og stille opp for rusavhengige og pårørende. Ønsker å fortsette høyt avgiftsnivå. En nasjonal alkoholstrategi er å stramme inn på skjenketiden til klokken 2 på natta. Trekke oljefondet ut av alkoholindustrien. Bistand gir minst 1% av bruttonasjonalinntekten i bistand, eksklusive flyktningstiltak i Norge og klimatiltak. På sikt bør andelen økes til 1,3%. En egen utviklingsminister må på plass prioritere å bygge opp lokale myndigheters utdannings- og helsesystemer, reformere bistandsforvaltningen. Israel-Palestina. KrF ønsker en balansert politikk i konflikten. Norge bør ha nært forhold til Israel som et viktig demokrati i Midtøsten. Israel skal kunne forsvare seg selv og fred innenfor trygge og internasjonale anerkjente grenser. Palestinerne skal få selvstyre på sitt eget territorium. Økonomi. KrF mener det er viktig og riktig at skattesystemet bidrar til omfordeling gjennom at de med de høyeste inntektene bidrar mest til staten. Det regnes som et overordnet sentrumsparti som kombinerer sosialt konservativt og venstreorientert økonomiske synspunkter. Miljøpartiet De Grønne er et politisk parti i Norge som står politisk i sentrum-venstre. Miljøpartiet De Grønne bygger på grønn ideologi og 3 solidaritetsprinsipper. Solidaritet med andre mennesker, fremtidige generasjoner og med dyr og natur. I ulikhet med de andre partiene har MDG ikke en leder, men 2, en mann og en dame. Rasmus Hansen er biologi fra NTNU, og Une Bastholm har studert i Tyskland, Wales og Norge, og er statsviter. I stortingsvalget i 2017 fikk Miljøpartiet De Grønne kun 3,2% av stemmene, som gjør at de er et meget lite parti da. Asylinnvandring. MDG vil føre en ansvarlig og solidarisk innvandringspolitikk, og de ønsker rask behandling av asylsøknader. De vil åpne for flere ideelle og kommunale asylmottak, fjerne ordningen med midlertidig oppholdstillatelse for enslige mindreårige asylsøkere. Alle barn i Norge skal få gå på skole. Myndighetene skal ikke kunne tilbakekalle statsborgerskap. Abort. Beholde abortloven, ikke innskrenke rett til selvbestemt abort. Bioteknologi og fostervannsdiagnostikk. Ja til eggdonasjon, også i kombinasjon med sæddonasjon. De gir støtte til etablering av næringer knyttet opp til marine alger, tang og tare. Aktiv dødshjelp er ikke nevnt i partiprogrammet. Eldreomsorg. MDG erkjenner at mange eldre og utføre er ensomme, noe som forsterkes av mål som effektivitet for ansatte. Støtte ideelle og private aktører som kan være et positivt supplement, men ikke finansiere privat profitt. MDG vil ta i bruk mer miljø, velferdsteknologi og utvide muligheten til omsorgslønn. Bruke oljepenger. MDG vil gjøre oljefondet til en motor for det grønne skiftet til internasjonalt. Norge skal sette av 1% av nasjonalinntekten årlig til klimaomstilling via oljefondet. MDG vil trekke oljefondet ut av investeringer som fører til tap av regnskog. Det skal også trekkes ut av våpenindustrien. EU-EØS. MDG ønsker reformer i EU-systemet og EØS-avtalen med mer innsyn, demokrati, klima og miljøhensyn. MDG vil ha en meget streng klimapolitikk. De vil blant annet redusere klimagassutslippene fra norsk territorium med 95% innen 2050, gradvis utfase petroleumsvirksomheten, gi gode skattevilkår til grønne næringer og mye mer. Oljeboring i nord. De vil permanent verne sårbare havområder som Lofoten, Vesterålen og Senja. Skole erstatter KRLE-faget med faget fred, filosofi, religion, etikk, dialog. De vil ha en livsnøytral formålsparagraf. Kirke og tro som trospolitikk, likebehandle alle tros- og livssynssamfunn og sikre selve råderett i trosansettelsesspørsmål. MDG ønsker flere livssynsfleksible seremonirom. Staten må ta ansvar for vedlikehold av middelalderkirker og andre vernede bygg i den norske kirke. Familie. Barn skal få en oppvekst uten fattigdom. MDG vil videreføre kontantstøtten og innføre en gradert barnetrygd. Fedrekvoten skal økes og foreldrepermisjonen tredeles. MDG ønsker en livsnøytral ekteskapslov. Nybakte foreldre skal få foreldreveiledningskurs. Skatteklasse 2 for ektepar fjernes alkohol. MDG vil føre en restriktiv politikk og jobbe for rusfrie arrangementer. Bistand. Minst 1% av nasjonalinntekten. Innføre en klimaprosent fra oljefondet til klimatiltak i utviklingsland. Israel-Palestina. Norge må anerkjenne Palestina som stat for å bidra til fredsprosessen.
økonomi, vil dele venstresidens engasjement for sosial rettferdighet og økonomisk utjevning, samtidig som de vil samarbeide med høyresiden om å legge bedre til rette for innovasjon, småbedrifter og redusere byråkrati. Vil du vite mer om de resterende partiene på Stortinget? Hvis vi får 30 likes, lager jeg en ny film. Takk for at du så på.